kanskje sett en politibil og møtt konstabel i sitt uniform. Men ingen bil som lille Pelle. Han liker fart og ula som en storm. Sjåføren hans heter onkel Rikard og har en bil som i kjempeform. Hans navn det Pelle og kjører på vei og gate. Han svart og litt hvit og 3 meter lang. Men det rare med han at han kan prate. Han kan tenke og flir og tralle en sang. La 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 la. La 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 la. La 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 Han Pelle politibil den aller minste politibilen på politistasjonen i Bodø. Ja, han så liten at ingen av politifolkene vil kjøre han, bortsett fra han Rikard. Han den faste, trofaste sjåføren som glad i han Pelle, og de blitt veldig gode venner. Men det noe merkelig og hemmelig med han Pelle. Han kan snakke og tenke akkurat som et menneske. Og den hemmeligheten det nesten bare han Rikard som vet om. Han Pelle har også en venninne, og het Sally, og en sykebil i byen. Dama som kjører sykebilen het Janne. Han Rikard og Janne så glad i hverandre at de har flyttet i lag i samme hus. Derfor står han Pelle og Sally også i den samme garasjen. De 2 bilene trives godt i lag, og når de ute på arbeid hver for seg, så lengter de etter at det skal bli kveld, sånn at de kan komme i lag igjen. I byen bor også han Tasse Tyv og fangeorkestret, han Lars og han Lure. De har en gang vært tyver, de også. Nå de snille fanger som fær rundt i byen og spiller for folk. Det han Lange Leif, politimann, som passer på de når de ute av fengselet. Han Tasse har også tenkt å bli snill, men han har ikke klart det ennå. Det noe han Pelle lengter til. Han og Rikard skal nemlig snart flytte et helt nytt politihus. Han Pelle så utålmodig at han spør han Rikard hver dag om han ikke kan dra og se om huset snart ferdig. Han Rikard må gjenta og gjenta at det tar lang tid å bygge et hus. Han Pelle drømmer om at han kanskje kan feire bursdagen sin på samme dagen så politihuset blir åpnet. Sommersol og kaffekos. Og oljesøl og flyeksos. For en flott dag vi har i dag. Hvorfor du så godt humør i dag, Rikard? Vet du ikke, i dag jo dagen hvor vi skal flytte tingene våre i det nye politihuset. Da skal vi jo være glad og i lystig humør. Du glade blodlys. Kom igjen, Sally, Tanne, Rikard. Vi starter flyttingen med en gang. Ja, det helt rolig, Pelle. Sally og jeg skal ikke være med på noen flytteskjær. Nei, for Sally jo en sykebil, og hun har ikke noe med politiflytting å gjøre. Nei, men hun kan vel hjelpes litt til, så blir vi fort her ferdig, og så kan vi begynne festen. Sally må stå her i garasjen, Pelle, i tilfelle noen trenger en sykebil. Nei, Rikard, flytt nå unna denne TV-en, så jeg ikke kjør over den. Han Pelle veldig ivrig etter å komme i gang med flyttinga, og det så vidt han svarer hos Sally når hun roper ha det etter ham, før han forsvinner ut av garasjen. Ha det, Pelle. Sliter han jo ikke ut med den der flyttinga. Ha det. Ha det. Politimesteren har tenkt lenge på hvordan han skal få flytta alle tingene til nystasjonen. Det som vi ikke får plass til, det skal vi ta bare i lang rekke etter han Pelle, som skal kjøre foran med blålyset. Korpset skal også gå foran og spille takta til oss. Vel, folkens, da tar vi og setter i gang. Så, bare en av gangen.
Politimesteren visste ikke at det fantes så mange viktige ting på den gamle stasjonen som måtte være med. Heldigvis så han Pelle sterk og har ny slepekrok. Forsiktig, forsiktig. Ja, bra. Ja, det var fint. Jeg tenkte det var best å ta med litt mat, for kantina er vel neppe åpnet inne i huset ennå. Ja, får vi smake? Nei. Hei, her er et brev til deg. Det lå i vår postkasse. Det må bli sendt feil. Takk skal du ha. Det er kanskje viktig. Ha det. Ha det bra. Sykebilselskapet AS. Til Janne sykebildame. Vi er 2 mann som har startet et nytt firma som heter Sykebilselskapet. Vi har fått tillatelse til å overta kjøringen av Sally sykebil. Vi kommer og henter bilen på fredag. Ja, men hva er det for et brev? De vet ikke hvor hun Janne og Sally bor henne, så brevet er kommet for sent frem. Fredag, det var jo i går. Og Janne vet ikke om hun skal bli redd eller sint. Det er noen som forsøker å lure deg ifra meg. Nei. Nei, det må ikke skje. De leter sikkert etter oss nå. Å ja! Herlighet. Åh, Ingen får lov til å ta Sally ifra meg. nei. Det skal aldri skje. Nei, det må ikke Og skje. Sally blir først veldig redd når hun hører hva som står i brevet. Men hun Janne trøster henne og sier at de to de skal finne på noe for å lure Så sykebilselskapet. har de altså skrevet at de kan overta deg. Nei, men det går jo ikke an, det. Du behøver ikke være redd. Nei vel? Da, vi er mye smartere enn dem, Sally. Ja, er vi det? Ja, nå skal vi stille opp litt. Kommer sånn litt, så kommer du litt frem her. Og så går du litt til. Sånn, ja, flott. Og så kommer du hit etter. Her, og du litt over der. Og så var det dere to. Ja. Dere holder dere på det området her. Her, ja. Kjenner dere veien til politistasjonen? Ja, til det nye politihuset, ja. Ja, det blir vi nok Ja, ikke noe tull. Nei, vi skal være snille. Er Pelle klar til å kjøre foran? Ja, vi er klar. Det er bra, Rikard. Fremad, marsj! Aprilsnarr. Vet ikke politimesteren at det er sommer? Ta det med ro i teten. Ta med din stol og en reol og ønsk deg sol, så pakker vi bort resten. Vi flytta hit en liten bit. Vi flytta hit bort ifra arresten. Flytter lass, gi mer gass. Her kommer vi, nu begynner festen. Vi skal til huset på Snippen i dag. Ja, til huset på Snippen i lag.
Pelle må bremse litt utenfor den nye stasjonen for å betrakte herligheten. Hvor fint og stort det er. Pelle prøver å telle alle vinduene, men det går i stå når han kommer til 10. Skal tro hva slags vinduene Rikard setter om. Politimesteren dirigerer Pelle med flyttelass inn fremfor huset. Musikkorpset skal på en ny spillejobb en annen plass i byen, så de leder han rett frem. Politifolkene bærer tingene sine rett inn i det nye huset. Pelle kjenner at han er blitt både svett og varm etter flyttesjøen. Kanskje du har lyst på et bad i en vaskehall, Pelle? Ikke tale om, Rikard. Virker ikke vannslangen? Pelle! Der er jo både shampoo og kost. Det er jo kjempedeilig. Jeg vet ikke helt. Rikard, jeg har vannskrekk. Ja, men da, Pelle, da tar vi oss en tur på badestranda. For det er nemlig verdens største vaskehall. Se der! Ja, kom! Må ikke ta på meg, dere er så kalde på fingrene. Heia okke politi, få på badebuksa di. Er vannet varmt? Ja, kom og bli med. Rikard, du skal vel ikke bade i den buksa? Nei, jeg skal bare vaske litt rundt og kanskje vaske bort tåfislukta di. Så kaldt det var. Vel, ikke la de fange deg. Du er vel ikke en pyse, Rikard? En liten bil på slitne hjul med blålys og sirenehul. Treng ferie han òg. En lastebil, en sykebil, en gammel rusten trekk opp bil. Treng ferie de òg. Jobb og slit og skolegang, det kaster vi på dør. Vi pakker ferieklær og reiser bort. Bade oss i sommersol med masse godt humør. Og mange brune føtter som spreng fort. En liten gutt i første B som sliter å lese ABC. Treng ferie han òg. Ei lita frøken kledd i rødt som må i barnehagen støtt. Treng ferie òg. Jobb og slit og skolegang, det kaster vi på dør. Vi pakker ferieklær og reiser bort. Bade oss i sommersol med masse godt humør. Og mange brune føtter som spreng fort. Mange brune føtter som spreng fort. Pelle stakkar står for det meste alene oppe på stranda. Hvor ekkel det er som ikke vil leke med meg også. Pelle kikker utover sjøen, og langt borte kan han skimte en båt som ligger helt stille ut på fjorden. Når Pelle blunker med lykteglassene og setter på fjernlysene, da ser han noen manner i rød uniform som ser mot han i kikkert.
Kan du se hos Sally? Han Pelle syns mannene ser litt merkelig ut. Han får lyst til å spørre han Rikard, men han og ungene er veldig opptatt. Sola steiker, og det blanke vattnet ser veldig fristende ut. Han Pelle løsner forsiktig på håndbremsa for å komme seg ned til vattnet. Du søteste superbensin, hvor deilig det er å kjøle dekkene. Han Pelle tenker på om han skal tørre å kjøre litt lenger. Men så får han se at det er bevegelse ute på fjorden. Det er politibåten som er kommet. Det er noe skummelt med de her to rødkledde i den båten der. Kanskje de har stjålet den? Jeg tror det er best at vi kontrollerer denne båten. Sett kursen tilbake til byen, skipper. Det er bare den der pelledusten der ute i dag. Hvor Sally er. La oss skremme han Pelle først. Båten har kurs rett imot stranda der han Pelle står. Jeg håper politibåten greier å ta igjen råkjøreren før han kolliderer med meg. Det her går aldri bra. Rikard! Rikard, kom og hjelp meg bli nedkjørt! Pelle! Pelle! Du er vel ikke drukna? De kikket på meg med kikkert. Jeg skulle bare kjøle meg litt, og så kom de, og så var ikke du der. Og så kom politibåten. Jeg klarte ikke å starte motoren, og hvor var du? Det var noen skumlinger, det der. Men vi skal vel klare å fange de en annen gang. Rikard, jeg prøvde å rope på deg. Det ekle vannet kommer innover alt. Det svir i løkteglassene. Jeg vil hjem til Sally. Rikard kjører korteste veien tilbake til garasjen. Han lover han Pelle å finne frem vannslangen og spyle forsiktig av alt saltvannet. Sally og Janne har bestemt seg for ikke å fortelle han Pelle og han Rikard om brevet de har fått fra sykebilselskapet. Derfor gjør det som ingenting har skjedd når han Pelle stopper utenfor garasjen. Vet du hva, Janne? Han Pelle har nesten drukna. Det er akkurat som på film. Hvordan er det du ser ut, Pelle? Jeg ser ut og ser ut. Jeg ser ikke i det hele tatt. Rikard kan ikke puste ned løkteglassene mine sånn at jeg ser hos Sally ordentlig. Det var så to skumlinger i røde uniformer ombord i en båt. Nei. Vet du at de kom rett imot meg? Og laget en kjempebølge som holdt på å drukne meg. Jeg håper aldri du får møte de, Sally. Det går kaldt igjennom karosseriet hennes, Sally, når han Pelle nevner røde drakter. Og Janne finner ut at det kanskje likevel er best å fortelle han Rikard om det skumle brevet fra sykebilselskapet. Det her hva som kom i posten i dag. Det er fra noen som Når Janne forteller om sykebilselskapet, går det kaldt gjennom motordelene til han Pelle. Og Sally kjenner at hun svetter litt olje ut av bunnpanna. Her står det at de har tenkt. De sier de vil ta Sally ifra meg. Hvor fryktelig grusomt. Ja. Du har vel kanskje sett en politibil og møtt konstabel